Nei, Gud. Hver eneste gang. Nei, det gjør jeg ikke. Du er så sta. Æsj. Jo, nei, men altså, ærlig talt, Henrik, dette her finner jeg meg ikke i. Nå snavler jeg på deg. Så jeg snakker akkurat når det passer meg. Og jeg skal bare fortelle deg en ting, jeg. 1913 var ikke bare det året Vålerenga ble stiftet, vet du. Det var også det året kvinner fikk stemmerett. Ikke på Vålerenga. Nei, altså, Henrik, nå kommer du her. Nei, kom hit. Du, altså, du kan ikke bare gå av gårde på den der måten der. Du, Henrik, hør her, da.